en annen ting på Paradise at det har vært mye spekulasjoner om kjærlighetslivet ditt. Da. Hvordan står det til på den fronten nå? Du single for øyeblikket? Jeg single, og jeg trives veldig godt med det, og vil holde det der egentlig. Det jo alltid selvfølgelig veldig koselig å ha en til part som alltid følger med på ting, men singellivet passer meg veldig bra, og jeg trives veldig godt. Du hadde kjæreste tidligere sammen, men hvor lenge har du vært single nå? Hvor lenge siden det besluttet? Nei, altså vi har vel ikke vært, det var vel ikke noe ordentlig forhold vil jeg si sånn sett, for det en eks av meg. Det ble litt mingling fra og tilbake, men det funket ikke, og det ikke alltid det funker, og det var koselig så lenge det var det i hvert fall. Du på utkikk da? Jeg ikke akkurat på utkikk. Nå jeg single og trives godt med det, og sånn kan det godt være en stund til. Kommer det opp noe, så gjør det jo det, men nei, utkikk jeg ikke på. Det ble ikke tid til noe romantikk på Robinson-øya heller? Det ble ikke tid til noe romantikk på Robinson-øya heller, nei. Var det noen av på Paradise Robinson-laget du kunne funnet om med da? Ja. Jeg vet ikke helt. Nei.